God morgen, folkens. Jeg er så drittlei av at rommet mitt blir alltid så sinnssykt fort rotete. Og det er sånn her, når jeg rydder rommet mitt, så er det sånn, nå sånn skal det bli. Nå, vet du, nå! Men det skjer jo faen aldri. Det er en uke siden jeg rydder rommet mitt, ish. Åh, det er jo noen måneder siden jeg la ut sist video hvor jeg ommøblerte hele rommet mitt. Og det var mange som likte den videoen. Så jeg tenkte at jeg skulle ommøblere rommet mitt i dag også. Rydde rommet mitt og bare fikse det. Og så da tenkte jeg sånn, hvorfor ikke filme det? Fordi at dere vil jo det. Dette vil jeg ikke. Hva i f***? Dette er noe som kommer til å ta meg sikkert mange timer. Og det som er greia er at jeg har så mye ting. Så det blir så fort støvete og, ikke sant? Og så gidder man ikke stå og vaske og tørke støv hver eneste dag. Men jeg vet ikke hvordan jeg skulle ha ommøblert rommet mitt. Først så må jeg... Åja, her er dere. Først så må jeg rydde det, og så må vi se hvordan det går. Jeg trenger å gjøre dette her en gang i halvåret, ish. For å få ny inspirasjon, for å starte på nytt. Og så har jeg utsatt det å ommøblere rommet, for jeg tenkte at det var ikke noe vits siden jeg skal se etter nye leiligheter og sånn. Men jeg kan ikke sette livet mitt på vent bare for at jeg skal finne meg et nytt sted å bo. Så jeg kjører i gang, og så tar vi det derfra. Jeg gruer meg til å flytte senga. Den er så tung. Vil jeg egentlig ha det. At TV-en står der borte, fordi da ser rommet så mye større ut. Men så har jeg de her som jeg skal ha klær på. Hvor faen skal jeg sette de? Hvor så rotet du hadde foran vinduet? Egentlig så hadde jeg tenkt å sette en her og en her, sånn at det blir på en måte et lite rom inni her. Men speilet er så lei av at det står der. Men hvorfor en andre plass kan jeg ha det da? Så havner jeg her, da. Jeg ligger og ser på TikTok en halvtime. Jeg vet hva jeg skal gjøre, men det tar så lang tid, og så er jeg så sulten. Jeg kan ikke spise det her. Jeg må liksom gjøre meg ferdig. Matpause. Jeg måtte ha meg mat, altså. Jeg klarte ikke å fortsette uten å spise. Men det begynner å ta kraftig former nå, altså. Det er bare sånne småttere greier igjen, så det er jo jævlig nice. Jeg kjenner allerede nå hvor utrolig deilig det er med space. Og her kan jeg begynne å trene foran TV-en, og det er bare sånn... Så selv om jeg synes på en måte at de klesgreiene her kan være litt kronete. Det eneste jeg skal gjøre her uansett er å hente ut en sånn, eller sitte i ro på stolen min og sminke meg. Jeg skal ikke danse inn igjen, liksom. Jeg er langt ifra ferdig. Jeg har veldig mye smågreier igjen, men jeg tar det i morgen. Klokka er sånn 10 eller noe, og jeg er drittrøtt. Jeg har ingen i morgen... Gud, jo, jeg har planer i morgen. I morgen er det Valentine's, og jeg skal faktisk på date. Med en Tinder-fyr jeg aldri har møtt før. Så jeg er i en sånn periode nå hvor jeg date litt, og blir litt lei og sånn. Det var faktisk en fyr jeg date en måned-ish, og så ble jeg lei, og så... Jeg må slutte av så kresen, men det er ikke poenget. Poenget er at jeg skal få ferdig videre, jeg skal få ferdig rommet mitt til... Jeg skal få ferdig rommet mitt i morgen. Men ellers, det jeg har gjort... On camera. Det jeg ikke har gjort på kamera, er det jeg skulle si, var at jeg har satt bøker her sånn. Fordi hvis jeg skal sove her, så kommer jeg til å se inni her, og da vil jeg ikke at det skal stå masse bøker og shit.
Og gjør det rotet der, og så tror jeg, jeg synes det passer ganske bra der. Her ser det jo skikkelig mye dritt, og i senga her, det her med jeg bare ligger på gulvet eller noe sånt, så jeg får sove i natt. So, yes, I'll see you guys tomorrow. Jeg har akkurat lastet opp 15 ting som irriterer meg ved leiligheten min video. Og den gikk kjempebra, det den forrige videoen, så go and check it out. Okidoks, see you tomorrow. Jeg er drittrøtt. Klokka er sånn 9, typ. Jeg har så mye smågreier, jeg vet ikke hva jeg skal gjøre av det. Masse kvitteringer, jeg har så mye rot. Og under senga mi i går så fant jeg et minnekort. Og jeg bare, åja, så der var det. Hadde ikke jeg dratt frem senga, hadde jeg aldri funnet det. Og der har jeg masse greier, liksom. Så det var sånn, ok. Så jeg kjenner at jeg trenger å bli litt mer strukturert. Jeg har jo så mye greier at det orker jo ikke. Det jeg begynner med, tror jeg, er at jeg sorterer ut det jeg skal ha og det jeg ikke skal ha. Men det er tidlig, og jeg vil ha på musikk, men jeg tror Alex er hjemme, og han sover. Så jeg sjekker SnapMap. Han er hjemme, vet. Faen. Han var aktiv for 53 minutter siden, så enten så har han dratt på jobb, eller så har han sovnet igjen. Jeg går og sjekker. Døra var lukket, så det vil si at han sover. Ja, ok. Da får jeg sette musikk i AirPods da. Er greit det. Dette er en sånn kjempedårlig uvane jeg har. Og det er at jeg legger AirPods her, fordi jeg sovner til ASMR. Og så legger jeg de sånn i vindueskarmen rett, ikke sant? Og nå har de ikke strøm. Faen. Sånn review når det er helt ferdig, men jeg har spart det her til slutt, fordi at I don't wanna. Håndklønnen min ligger der, for jeg har ikke plass der. Det som ikke får plass der på grunn av håndklønnen som ikke har plass der, legger jeg der, og når det er det som skal ligge der, ikke har plass der, for det som ligger der skal egentlig ligge der, og det som ligger der skal ikke sant? Og så bare, jeg har så mye greier, altså. Redigert alt det dere har sett. Og fy faen, jeg ser ut i denne videoen. Dette er noen dager senere. Jeg er endelig ferdig. Jeg har ligget syk i flere dager nå. Og om jeg har hatt influensa, eller om jeg har hatt omgangssyken, eller hva det er jeg har hatt. Jeg har i hvert fall hatt et eller annet med skyhøy feber. Og, ikke sant? Alt har vært skikkelig, skikkelig dritt. Men jeg er endelig ferdig med rommet nå. Jeg har laget en liten montage med litt musikk og sånt, som dere skal få se straks. Jeg er dritfornøyd med rommet. Jeg har fått ledd litt her noen dager nå, og jeg kjenner at den spacen jeg har her sånn, den er virkelig deilig. Altså vil jeg bare takke dere for at dere har fulgt med på gjennom hele videoen. Skriv i kommentarfeltet at rommet ble skikkelig fint. Sånn at jeg vet at dere har sett hele videoen. Men tusen hjertelig takk for at dere fulgte med. Jeg håper dere likte videoen. Jeg håper også at jeg ga dere litt inspirasjon til å fikse hjemme. Det gjør mye med hodet når du klarer å rydde og vaske. Og det blir bra. Og så blir det bra inn i her når det er bra rundt her. Det er faktisk ikke kødd. Men takk for at dere stoppet. Håper dere likte videoen. Hvis dere gjorde det, husk å gi den en tommel opp. Snakkes vi i neste video. Musikk